Å ta viltet i feller har mange tusen års tradisjon her i landet. Etter hvert som jaktvåpnene ble bedre og kravet til human avlivning ble sterkere, forsvant fellefangst av mange dyr. I de senere årene har vi fått selektive, meget effektive feller som kun tar de dyrene de har satt opp for å fange. Det har gjort at fellefangsten har fått ny aktualitet. Også den økende mengden rev, kråker og mindre rovdyr har gjort at fellefangsten har tatt seg opp. Måren er et av de vanskeligste dyreslagene å drive fangst på. Fellene settes opp i mårens trekkruter. Det handler om å sette lukt som trekker måren mot fella. De liker både slakteavfall og det som er søtt. Honning er et godt lokkemiddel som kan smøres omkring fella. Det finnes flere godkjente mårfeller i handelen. Måren fanges i peller som dreper med nakkeslag momentant. Nei, så den ja. En sværing. Reven fanges levende i en felle vi kaller revebås. Slike feller må kontrolleres hver dag. Alle vegger og fallemmer i en revebås skal være dekket av et heldekkende solid materiale, men ikke metall. Når reven har gått i fella, avlives den med et våpen. Fella vi bruker for å fange kråker er en ganske stor konstruksjon. Kråka lokkes med slakteavfall. Den kommer inn gjennom sprinkler i taket, men finner ikke ut igjen nettopp på grunn av sprinklene og den spesielle formen fella har. Kråkefella er basert på å fange kråka levende og må røktes minst én gang hver dag.